Ja, riktig god lørdag. Som dere ser så er det en temmelig skyet lørdag. Og ikke noe særlig varm heller. Det har regnet litt, og det skal regne mer i ettermiddag, og så skal det bli gradvis litt bedre, og fra mandag så er det ikke så verst, viser langtidsvarslet. Etter langtidsvarslet kommer et bilde av hvordan det så ut i Stavanger i morges, og etter det så kommer det en rykende ferske kaffeblogg. Den må du ikke være foruten, så ikke skru av. Jeg starter om igjen. God lørdag. Det er politisk kvarter som står på det beste fra uka som gikk. Det er snart valg i USA. Det ble jo gale nok. Men om et år er det valg i Norge. Når du hører på disse her, altså styret nå. Og du ser hvor ukvalifiserte de er til å gjøre det. Og så tenker du på de som ikke styrer nå. Ja, de styrte jo for et par år siden de gjorde i mange år. Og de var også fullstendig ukvalifiserte. Så hva i all verden skal vi gjøre? Altså, vi har ingen kvalifiserte politikere. Det er et parti vi ikke har prøvd, det er Piratpartiet. Jeg tror det kan være noen kvalifiserte politikere der. Men det er vel det som er problemet. Piratpartiet er så lite. De kan jo ikke styre alene. Jeg lurer på, så gale som det er nå, med bare ukvalifiserte. Altså, ikke sant? Du kan begynne på toppen. Statsministeren er ukvalifiserte, finansministeren er ukvalifiserte, helseministeren er ukvalifiserte, justisministeren er ukvalifiserte. De er alle sammen. Og så se på de rødgrønne da. Altså det er jo helt, det er bare tragisk, det er bare trist. Det er ikke noen som kan ta styringen i dette landet her til valget. Jeg tror vi må begynne å tenke litt på dette her Norgespartiet. Jeg tror det, med direkte valg. Det er bare ett problem med det partiet, med Norgespartiet. Problemet med det er at de vil melde Norge ut av EØS. Og det vil jo i realiteten si at vi blir tvangsflyttet tilbake til Norge, for da ryker jo alle de avtalene som gjør det mulig for en nordmann å bo i Spania. Jeg er rett og slett ganske fortvilt over denne politiske situasjonen. Helt fullstendig på trynet. Her, det er bare krangler og kommer ikke til målet. Dere får ha en god lørdag.